Faren til Bi geolog for et stort oljeselskap. Det har gjort at familien har måttet flytte veldig mye, og Bi har ikke noen venner egentlig. På den siste skolen så har hun det ganske tøft. Jutu, han bor langt inn i Arktis, sammen med bestemora si i en liten landsby der. Hvordan de herre to møttes langt inn i Arktis, det en veldig spennende historie. I tillegg til at det en spennende bok, så det også, handler den også om det som skjer i Arktis for tida. Det derfor boka heter Melt, for isen smelter jo.